President, det er en enstemmig komité som uttrykker tilfredshet med at partene har blitt enige om en avtale, og viser til at rammen på 113 millioner kroner er en økning på 1,5 millioner, sammenlignet med innevarende avtale etter vedtatt budsjett for 2015. Forhandlingene er gjennomført etter bestemmelser i hovedavtalen for reindriften fra 1993, med det hovedmål å utvikle reindriftsnæringen til en rasjonell og markedsorientert næring som er bærekraftig i et langsiktig perspektiv. En enstemmig komité uttrykker tilfredshet med at avtalepartene ser det som viktig å videreføre stimuleringen til reell, markedsrettet produksjon og verdiskaping, slik at det legges best mulig til rette for de reindriftsutøverne som har reindrift som hovedvirksomhet. President, det er i deler av Finnmark fortsatt utfordringer knyttet til forholdet mellom beitetrykk og beitegrunnlag. Og basert på reintall per 31. mars 2014 var det distrikter som fortsatt ligger over sitt fastsatte øvre reintall. I henhold til reindriftsstyrets vedtak fra februar 2013 om tidsfrister for reintallsreduksjon skal reduksjonen være gjennomført innen 31. mars 2015. Det er derfor grunn til å vie oppmerksomhet til melding om reindrift for driftsåret 2014-2015, der status for faktiske reintall for Finnmark per 31. mars 2015 foreligger. President, regjeringen starter våren 2015 opp arbeidet med en stortingsmelding om bærekraft i reindriften. Arbeidet utløser konsultasjonsplikt om tiltak i meldingen som vil kunne påvirke samiske interesser direkte, og komiteen er tilfreds med at regjeringen legger opp til konsultasjoner med Sametinget og NRL i denne sammenhengen. I forhold til den reindriftsmeldingen så er altså problemstillingen her kryssende mål og en utydelig forvaltning i enkelte spørsmål som må behandles. Vi som har jobbet med reindriften nå husker en riksrevisjonsrapport der man poengterte nettopp de her problemene. Bærekraftsindikator står som et sentralt verktøy i så måte. Komiteen viser igjen til at reindriften er i en unik posisjon med et potensiell etterførsel som langt overgår potensialet i produksjon. Det innebærer at potensialet for verdiskaping er langt høyere enn det som utnyttes i dag. Komiteen er derfor tilfreds med at reindriftsavtalen for 2015-2016 innebærer særskilt stimulans til økt produksjon. Den innebærer også satsing på infrastruktur som samler og slaktegjerder, samt tilrettelegging for økt markedsarbeid. President, for oss som har fulgt reindriften og politikken rundt denne i noen år, er det ikke vanskelig å gi uttrykk for mer optimisme på vegne av næringen nå. En reell vektlegging av det økologiske bærekraftsmålet gir næringen en reell mulighet for å utvikle seg i positiv retning. Dette skaper en forutsigbarhet for utøverne, som i mange andre næringer regnes som en forutsetning for drift. Dog, president, må jeg forsyte inn at det enda finnes ting å gripe tak i. Konflikten mellom rovvilt og næringen er ikke vanskelig å føye på. Det er derfor på sin plass å understreke at rovviltforliket som ble vedtatt i dette hus, pålegger regjeringen å delegere makt til et mer lokalt nivå. Medlemmer av næringskomiteen hadde i forrige uke et møte med aktører fra den sørsamiske delen av næringen. Signaler de gir tyder på at denne delegeringen ikke reelt har funnet sted. Dette setter utøverne i en situasjon der de ikke finner at forvaltningen har et reelt kontaktpunkt som ser de problemer næringen virkelig står oppi. Dette, president, er en situasjon som må klarlegges umiddelbart. Stortingets vilje om en mer lokal forvaltning av rovviltpolitikken skal gjennomføres. President, komiteen er enig med regjeringen i den fremforhandlede reindriftsavtalen for 2015-2016, og at denne gir et grunnlag for økt inntjening, økt verdiskaping hos den enkelte reindriftsutøver. Samtidig viderefører avtalen den regningen man har hatt i virkemidler de senere år, med vektlegging av næringsretting, og tilrettelegging for dem som har reindrift som hovedvirksomhet. Dette er det bred politisk enig om, president.